Hei alle sammen. Dette er enda en del av selskapet Autodox videoinstruksjon om hvordan skifte bildeler. I denne videoen viser vi hvordan du kan bytte bærearm på Volkswagen Passat B6 C3 på egen hånd. Se beskrivelsen nedenfor for lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene. Løsne hjulfesteboltene. Fjern bakhjulene. Bruk en pipe NO21 og en kombinøkkel Norge 21. Koble den nedre armen fra tappen. Bruk en Torx NOM 10. Koble fra de tverrgående stabilisatorfeste. Bruk en pipe NO18 og en kombinøkkel Norge 18. Skru løs armfeste fra underarmen. Fjern armen. Installer en ny arm. Bruk en pipe NO18 og en kombinøkkel Norge 18. Skru på den nedre armens festebolter, men ikke stram dem.
Bruk en Torx Nom 10. Kobler til det tverrgående stabilisatorfestet. Støtt armen. Bruk en pipe No 18 og en kombinøkkel Norge 18. Stram armens feste. Fjern støtten fra underarmen. Takk for at du så gjennom instruksjonen vår. Abonner på Autodox kanal for å ikke gå glipp av nye videoer. Hvis du likte denne, trykk på lik-knappen og med vennene dine. Ha en fin dag.